luften, Kroksleiven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Ja, så, døk sitt og glore. God onsdag, 22. september, noterer vi boka. Vært litt regn I natt, det snukameraet her. Så det litt fuktig på bakken I Soibokao, ser vi. Det meldt mer regn, og enda mer regn. Det vått oppover. Sånn ser det ut etter nattens fuktige nedbør. Barn ser vel sånn ut. Det ikke skjedd som I dag. Det fløyt ikke inn. Vi har kjøpt pumpe, så det kanskje derfor ikke flytter inn. Vi får se. Men sånn ser det ut I hvert fall. Vi skal gå rett på noen nyheter. Vi har både nyttige og unyttige nyheter I dag også. Skal vi se her. Abonner gjerne hvis dere vil det på dette her. Og gidder dere ikke, så la være. Så enkelt det. Jeg har ikke barbert meg I dag for dere som føler dere krenka av det. Så sånn det. Vi går på nyhetene. Skal vi se her. Bare finne rette knappen der. Dagens tall, litt opp igjen fra I går, 11.252 nye smitta, hvor mange som syke, står det som vanlig ikke noe om. Og så det 141 dødsfall. Været fuktig og vått, det ikke snakk om duskregn, så... Det meldt mer regn fremover. Merkelig lang og mye regn der. Til og med her I Pattaya så har det vært mye regn faktisk. Det også det monsunregnet. Det 16 provinser har fått, eller blitt rammet hardt og med oversvømmelser og diverse. Så det ikke bare Pattaya. Oppover I bygden også. Ellers så snakker de om denne vaksina da, som sier at... Unger helt ned I 5-11-årsalderen responderer vel for på Pfizer-vaksinen. Vi får, ikke det litt ungt, men vi får tro at de vet hva de driver med, uten at jeg skal være sikker på det heller. Ellers det snakk om da, dette OnlyFans I Thailand også. Det en duo som da arrestert for... litt utsvevende video på OnlyFans. Jeg har aldri vært inne på OnlyFans, jeg har vel ikke noen planer om det heller, men det får være opp til dem. Ellers så skal vi se her, skal vi over til Nation igjen. Ja, den unntakstilstanden det slutt på neste måned, og vil bli da byttet ut med disease control laws. Det vil si at det har vel noe med det der med folkemengder og sånne gjør som vanlig. Om det skjer noe med åpningstider og om vi kan åpne, det kommer jeg tilbake til. Ellers så han Joe Ferrari da, han som da sikta for å ta liv av en kar opp I Nakhonsavan. Han har da blitt siktet for å utøve makt, eller utover sin politimyndighet. Vi får se hva som kommer ut av det. Det blir bare børstene teppe det også. Skal vi ikke se bort ifra. Ja, så kommer vi til den fra Bangkok Posta. Pattaya på sporet, eller på rett vei, for å åpne 1. oktober. Hva som åpner, vet vi jo ikke. Det jeg snakker om først jo sportsgreier og kinoer. Ikke sagt noe om alkohol eller turister. Men de sier at Pattaya skal være... 70% skal være ferdig vaksinert rundt 22. oktober. Hva som skjer etter det vet vi ikke, men vi får bare håpe og tro at... Vi på rett vei. Så sånn det. Skal vi se. Oi, der.
Mer hadde jeg ikke om det. I Pattaya-nyhetene så det, ja, det tall fra i går, 10.919. Ellers så det ikke noen store saker. Full kar fra Myanmar ble stikket i nakken. Her vi jo nå to saker hvor de kjører inn i sånne, hva heter det for noe? Elektriske stolper, det to saker, to forskjellige saker, og den, jeg vet ikke hvordan det mulig å klare å kjøre inn i disse elektriske stolpene, mulig de sikter på dem, det ikke godt å si. Det var litt fra Pattaya News, hvis dere vil se mer der, så det bare gå inn der. Pattaya Mail har heller ikke noen store greier, det vel det samme som kommer i store avisene. Det var det, Taste of Norway, skal vi se her. Onsdag på Taste of Norway, biffsnader, ja. Fiskeboller, fiskekaker, kjøttkaker i kålstuing, litt salt av torsk, ja, det så jo fristen ut. Laks det på menyen. Og onsdag spesial da kotelettmiddag med riskrem til dessert. Og gårsdagen som var ferskhet med suppe og surkjøttsaus. Det var det jeg hadde av nyttige, ja, såkalte nyttige nyheter. Jeg håper noe var nyttig. Så skal vi over til unyttige nyheter, og der det jo som vanlig ekstremt. Husk å ikke føle deg krenka. Det settes litt på spisen og vi ler litt av det. Da vi straks tilbake med unyttige nyheter. Se snart. Vi tilbake med unyttige nyheter. Atle har levert stort som vanlig. Otto har vært litt fraværende, er sikkert mye å gjøre opp i Odalen. Sånn er det. Vi kjører på. Jeg litt usikker på om et par av disse første her skulle vært på nyttige eller unyttige nyheter, da. Men det som kommer frem her nå da, fra Folkehelseinstituttet, at nå kan vi plutselig da sammenligne koronaviruset med en influensa etter halvannet år med unntakstilstand. Ja, ja. Vi får håpe dette stemmer. Og nå det ikke lenger farligere enn vanlige luftveisinfeksjoner. Det var jo hyggelig å vite etter så lang tid. Ellers så jeg litt imponert over VG her da, som det gjelder den saken i Bergen hvor han drepte 21 på NAV-kontoret der. Og det store oppslaget i VG er ikke om karen eller noen ting, men det store, det de klarer å dra fram da, det er jo det at de tok den med på et publikumstoalett for å late vann. Og det er jo ikke bra, sier forsvarer. Det spiller jo faen ikke noen rolle hvor denne karen pisser en. Hva er det dere driver med? Har dette noe i avisa å gjøre? Nei, ikke etter min mening. Man må pisse, men det er helt feil fokus på saken. Ja, kan jeg bli litt irritert også. Selv om jeg ikke blir så veldig krenket av det. For å si det sånn. Og så skal vi da til litt av hvert. Mia Gunnarsen testet positivt på korona. Hvem er det interessant for? Det er vel kun interessant for Mia Gunnarsen og dem rundt da. Så da har man utsette da et eller annet show. Ja, hun er jo norske talenter, dommer og deltaker i Skal vi danse. Fantastisk.
Så trist. Og så skal vi til TV 2. Ja, gir klar julegaveadvarsel. Denne sto i går eller foregårs. Husk å start julegaveinnkjøpet tidlig. Populære varer kan fort bli mangelvare, så dere som har planlagt å kjøpe underbag til meg, vær tidlig ute. Mer kan jeg ikke si om det. Ja, ja, ja. Advarsel, ja, om det. Og så skal vi til jakten, bonde Stefan. Får hetta og avbryter valget. Ja, det var interessant, du. Jakten på hva da? Jakten på kjærligheten, bonden. Ja, ja. Det var interessant. Så han fikk hetta, ja. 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 Og så var det denne, da. Vente barn med ekskonas niese. Hulk deler gladmelding. Det var jo også interessant. Fotballspilleren Hulk, kjent som en vanvittig fysisk, men vanvittig fysikk, og et såkalt tung skudd, har fått oppmerksomhet for noe helt annet. Rundt juletider kunne De Sosa, som han egentlig heter, bekreftet at han forlatt sin kone, som han giftet seg med for 12 år siden, og blitt sammen med hennes niese. Fantastisk. Det er jo... Kom igjen. Dette passer jo inn på de fleste tannlegekontor. Og så Thomas Hayes avslører hemmelig kjæreste. Skamstjerna, lykkelig forelsket. Hvis han avslører kjæresten, så er det vel ikke hemmelig lenger. Og dette skjedde på Veitvet. Fantastisk. Det er mulig på fotballbanen på Veitvet. Nei, var på bowlingen. Ja, hva skal jeg si? Hvor er det får disse journalistene fra? Og Ben Affleck og Jennifer Lopez, jeg er målløs, røper detaljer om sin utkårede. Ja, hva har på brødskiva, eller hva er det for noe? Ja, det orker jeg ikke å lese om en gang. Og så, Zoe Kravitz, svarer på kjolekritikken, har fått kritikk mot kjolen. Ja, jeg vet ikke. Ja, den var vel sikkert litt for dristig. Og så har da Kieran Culkin og Jess Carton, de har blitt foreldre i hemmelighet. Hvordan i helvete da? Er det mulig? Hvis det er hemmelig, så står det vel ikke i avisa? Forbannare tull. Ja, ja. Og så skal vi... Hva er dette for noe? Ja, dette er noe Paradise Hotel eller noe annet. Der innfører en da samtykkekrav før sex. Så da må du skrive en kontrakt eller noe da, før sexen. Dette er jo totalt uinteressante TV-program de snakker om nå. Og så kan VG melde om at Britney Spears er tilbake på Instagram. Det er også fantastisk. Hva hadde vi gjort hvis hun ikke kom tilbake på Instagram? Så utrolig bra. Britney Spears. Og så da, jo, influencer Sofie Elise Sofie solgte huset etter priskutt. Det er interessant, dere. Hvordan hadde vi klart oss uten disse her nyhetene? Det lurer jeg på. Og så kan vi mellom NRK melder om at tors og bryster og pupper er spesielt populært. Nå er det trendy å dekorere heimen sin med kroppskunst. Altså vaser, sterinljus. Er det Thor Vå som har skrevet dette her, eller? Og maleri av menneskekroppen. Vi er kvitt de fleste tabuer, sier kunstkritiker. Helt fantastisk. Å, jøsse nå. Og så er det nå, tar vi danse. Tør ikke å ta på meg trusa. Jeg er jævlig sur.
Dommeren mente Anniken Jørgensens dans på lørdag var litt halvhjertet. Det kan være at fordi at hun led av matforgiftning. Truser trodde hun i hvert fall ikke å ta på seg før hun var nødt. Det var interessant det. Og så det en eller annen som åpner opp. Han sliter med å ta vare på kjærester. Det artist Adrian Sellevold. Synger om et forhold som holder på å rakne i sin nye låt Skyene. Ja, det var fint. Nyheter vi hadde klart oss uten. Og så da av denne karen her. Han kan du se i Patais gater innimellom, tror jeg. Truet til seg benprotese under væpnet ran. Politiet fant mistenkte med benet festet på hodet. Arrestasjonen går nå sin seiersgang på politiets Facebook-side. Det er jo er mulig. Og så Rea-avisa da, slår full ribbalarm. Og dette er jo kødd. Ribbalarm advarer nordmenn mot å spise ribbe i jula. Spiser du ribbe til jul, vi nærmer oss jula, og veldig mange nordmenn betyr det god mat. Noe av den absolutt beste mat man kan innta i jula, for mange, er ribbe. Nå mener derimot en rekke eksperter fra Statens senter for gris- og lammekjøtt, SSGL, at ingen nordmenn bør spise ribbe. Vel bort ribben, sier ekspert. Arne Vaske Johansen, som er forsker, ernæringsekspert og vegetarianer, forteller at ribbe bør unngås for alle norske familier. Ribbe er på ingen måte noe man spiser overhovedet, forteller han og fortsetter. Grunnen til at vi nå anbefaler alle å droppe ribben, er at dersom du lykkes med å få sprø spor, vil dette i all sannsynlighet gå hardt utover tennene. Han mener 9 av 10 mennesker som spiser ribbe med veldig sprø spor, risikerer å miste tennene sine. og det var kødd. Det var det vi hadde for nyttige og litt unyttige nyheter. Ikke føl deg krenka. Ta det med litt humor. Så ses vi plutselig. Ikke mulig at vi ses på fredagen. Og helg. Om det blir livesending i helgen, det presses litt på, men skal ikke se bort ifra det, for å si det sånn. Ha en god dag. Det ser ut som det lysner her, så vi får håpe det går bra. Ses plutselig på fredagen.